Curtis Edwards skal sette I gang her. Og da senker også stillheten seg over Naderud. Kostadinov går I bakken, får frispark. Lille Valstad. Dagostino. Aggressivt på, men han får nesten I hvert fall tredd den inn feltet. Bjørshol stjeler den. Salvesen går I bakken, får... holder igjen. Legger til Edwards, og så spiller de seg fint igjennom. Her kan Kasper Høgh få kappets første sjanse, men det en elendig avslutning av dansken som ikke får noe. Pedersen legger den ned mot dørlinja, og så rekker han vel akkurat den, og der Kasper Høgh! Og det så nære at Stabæk tar ledelsen her. Han vel på linja, og der treffer Kasper Høgh mye bedre. Men Diop, han setter ut her. Igjen så det langslått, og der Pedersen, men det blir for svagt. Filmer mot Salvesen, og det en god mulighet. Han sterk I duell med hodet. Lanlay ut til Bjørshol. Spiller fint her, Viking. Så det bare innlegget som mangler da, og det der! Men det kommer! Oi, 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 redning på streken! Det nesten! Så Tripic sender! Det utrolig nære at Jasbekk når fram til den. For å være litt borti, og da det greit. Inn fra Tripic, og det nære Salvesen. Den fin fra Yann-Erik til Lanlay. Tripic får den inn. Ball tilbake, og her flytter de ballen fint, og så det bare centimeter. Herlig forarbeid av Tripic og Jasbekk. Settes det jo automatisk en del forventninger til at du skal være med å levere. Her jo Lars Boen ikke helt fornøyd med det. Det viser at passningsspill på en av dem, men her da Kasper Høgh stuper han mot ballen, og får han sjanse, det gjør han, og på den tredje, så skårer Kasper Høgh! Og da skal han bort, og... Ja, det rett og slett... Agostino, han går på skuddet. Det blir enkelt for... Og det var også det siste som skjedde I første omgang her på... Ja, de begynner å bli vant til det, og det jo noe ironisk over det på en dag som... hvor Stabæk-fansen velger å ikke se kampen I protest da, mot nettopp var. Plasserer seg godt som vanlig, og får ballen unna. Tripic holder den I spill. Viking-kapteinen, her slår han den langt opp, og her da det kollisjon, og så blir det langt høyt inn! Og så rekker han tilbake Pettersson med et nødskrik. Fødueller litt tupp og mæl. Plutselig så spretter ballen løs, og så blir det en sjanse. Her får vi den til Lanlay. Det ikke mye om å gjøre. Pettersson på 16-meterstreken. Header den ut, og så
kommer han seg tilbake etter utoverskrudd fra Tripic på vei her. Mot Diop, så står helt på! Helt alene, men Pettersson. Det var sikkert mulig å diskutere, men ser vel greit ut. En god redning her av Tobias Pakonik. Som tas ut her. Begge lag gjør et bytte. Det er Sturla Ottesen som kommer inn for Pakonik. Mens Lanlay, som er ferdigspilt for dagen, Harald Nilsen Tangen kommer inn for gjestene. Startet forrige kamp Nilsen Tangen. Han ble erstattet igjen av Jasbekk i startelveren denne gangen. For å se om han klarer å melde seg på her med en eneste gang. Sender den til D'Agostino, som legger til rette. Og så er det ikke mye krefter i det skuddet der. Den skal også Fredrik Haugen. Sammen med Alexander Andresen. Niklas Valstad er en av de som plukkes av. Samme gjelder hvor vi ble sagt her nede nå. Da skjønner Jonathan Luka at han er ferdig. Kanskje han ikke hadde veldig lyst til å gå av. Men Herman Gilmyden. Opp til Salvesen. Det er nære. Ballen var aldri ute heller. Må sette inn en slutspurt her for å få sanket tre nye poeng. Stabæk, de har seks strake kamper uten seier hvis vi tar med cupen. Over til Gilmyden, som setter fart fremover. Han har med seg Ottesen på høyre. Legger den litt bak, men fortsetter videre her Herman Gilmyden. Og så er det en mislykket avslutning med venstrefoten. Det er D'Agostino som tar seg her. Fordel for Sande Svensen, som får med seg 3 minutter og 15 sekunder ordinær tid, pluss litt tillegg. Det er ikke all verdens til tilleggsminutter det skal bli her. Innlegget, oi, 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 så sitter til slutt! Viking skårer igjen på overtid! Og det er Birke Bjørnarsson som stanger rogalendingen i føringen! Som fortsatt har tid til å mobilisere. Det er ikke mye, innlegget er jo helt strålende, han er. En bauta i den hodeduellen der, Birke Bjørnarsson. Innlegget fra Patinama er helt perfekt, og det er også timingen til Bjørnarsson. Og så blåses det, og det er ja, det er gult kort på vei opp her til Skovgård, som er rasende på assistentdommer Pettersson til Krogstad. Og så kløner Krogstad det til her. Her kan det sementeres! Zlatko Tripic! Nei, han får ikke det forbi Pettersson. Salvesen, eller ikke han, får det til å stemme. Og der klareres det. Og der går sluttsignalet. Viking vinner for femte kamp på rad i Eliteserien. Rogalendingene.